Det ikke sånn at det egne regler for bytting av julegaver, men det har over årene utviklet seg til en praksis som gjør at du får byttet de fleste gavene sånn i løpet av en ukes tid etter julaften. Men det forutsetter at gaven hel, at den ubrukt, og gjerne også at den ligger i originalemballasjen og har all merking intakt. Noen steder krever det at du har med byttelapp eller kvittering, så husk på det når du ute og kjøper, at du tar med det i tilfelle gavemottakeren skal bytte. En ting som vanskelig å få byttet, det salgsvarer. Så har du kjøpt en gave på salg, så bør du være helt sikker på at gavemottakeren liker gaven, eller at den passer, for ellers så blir det vanskelig å få byttet. Nå er det sånn at en del kjeder de har veldig gode ordninger for reklamasjon og bytte. Det kan være 100% fornøyd garanti, eller pengene tilbake uten spørsmål innen 30 dager og sånn. Det veldig bra regler for deg som forbruker, og det kanskje noe å tenke på når du bestemmer deg for i hvilke butikker du skal kjøpe gavene.